pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk Intelligens. Dagens episode har vi kalt Pratebotter med og uten tilgang til internett. I dag møter du Magnus Nord og... Odin Øsen. Og Odin, dette her med pratebotter og tilgang til internett, det har vi jo diskutert egentlig like lenge som vi har hatt tilgang til ChatGPT. Jeg husker veldig mye I starten av vår tid med prateroboter, så var det veldig mye fokus på at denne ChatGPT-modellen, den inneholdt ikke informasjon etter oktober 2021, og at man dermed ikke kunne forvente oppdatert informasjon, og det husker jeg ble poengtert gang på gang på gang. Men så etter hvert så kom jo Microsoft på banen, husker jeg, og de valgte jo da plutselig å gi tilgang til prateboten til ChatGPT, med en kombinasjon med en tilgang til internettsøk. Og siden har det jo kommet stadig flere løsninger, og nå det vel egentlig de fleste løsninger som har tilgang til å kunne gjøre dette etter hvert som man velger det. Men du som en av de ledende på å lage disse pratebottene våre, du ser både fordeler og ulemper med dette, og det det vi skal diskutere I dagens episode, fordeler ulemper med at pratebotten har tilgang til internett. Og for de som aller opptatt av det viktigste, skal du ta en kort oppsummering av fordeler og ulemper før vi går dypere inn I materien? Ja, det kan man godt ta. Altså, som du jo innleder med, så var jo en av de klare ulempene, I hvert fall til ChatGPT 3.5 Turbo, var jo at hvis du spurte om hvem som var statsminister I Norge I dag, så var svaret Erna Solberg, til tross for at alle vet at det fremdeles Jonas Gahr Støre. Faktisk så kan han svare Jens Stoltenberg også av og til, ChatGPT 3.5. Og det som du sa, det jo fordi at treningsgrunnlaget til språkmodellen fra september 21, og som betyr at han har ikke sett tekster der det står noe om at Jonas Gahr Støre statsminister. Og nå det jo viktig til alle dere som lytter podcasten også, vi regner med at dere forstår og husker at språkmodeller ikke har lagret noe av det han har trent på. Den har bare trent på mønstre I tekst. Så han har aldri sett mønstre I Jonas Gahr Støre som statsminister, hvis han ser spørsmålet hvem statsminister I Norge I dag, eller det omtalt. Og så det som du sier, så kom Bing, Microsoft og lagde en ChatGPT som brukte Bing, og da kunne du stille samme spørsmålet, hvem statsminister I Norge I dag, og så I bakgrunnen, så ble det spørsmålet sendt til Bing, og så kom det noen svar, som Bing da puttet tilbake igjen, som en del av ledeteksten til prateroboten, og så ble det sendt inn til ChatGPT 4 eller 3.5, og så kom svaret ferdig tygd, og svaret var som regel Jonas Gahr Støre, hvis det var det Bing fant. Og her ligger jo egentlig kilden til både fordelen og ulempene med dette. Fordelen med å ikke ha tilgang til internett, det at du får røffelig det samme svaret hver gang du stiller så noenlunde det samme spørsmålet. Så Jonas Gahr Støre vil aldri bli statsminister I ChatGPT 3.5 Turbo uten tilgang til internett. Det Erna Solberg. Og da går det an å forklare folk det, og si at det sånn det virker, det et godt eksempel på hva som en begrensning I en språkmodell. Når han får tilgang til internett, så kan han søke og finne det rette svaret, og svare at Jonas Gahr Støre statsminister. Men det kan jo hende at Bing var uheldige akkurat når han søkte, eller at du skrev Jonas Gahr Støre litt feil, eller du skrev noe feil som gjør at Bing finner noen helt andre treff. Og så putter han den teksten inn I ledeteksten som går til språkmodell og lager et svar. Og da får du et helt feil svar på noe du burde forvente var et rett svar. Og der ligger liksom starten. Og så kan vi si mye om Microsoft sin første inntreden der.
dette komplisert å gjøre riktig, så Bing skrev, eller Bing Chat som det hette den gangen, skrev jo veldig mye rart, alt etter hva du søkte på, eller hva den søkte på. For du fikk jo aldri helt veta hva søkte han på, og hva ble resultatet av det søket. Og så det jo da, og så har jo ChatGPT, de har jo også selvfølgelig hengt seg på denne, og lagt også sin praterobot, som også kan koble seg opp til internett. Og så har dette begynt å bli veldig mye mer avansert. For nå vi, og nå har det kommet enda flere tjenester, jeg tror det neste også som var noe å ta hensyn til, var Perplexity, som jo lagt seg, da hele ideen til Perplexity, var nettopp det at vi kobler oss opp til internett, og vi gjør det på en bedre måte enn Bing Chat. Sånn at du får bedre treff hos oss hvis du bruker Perplexity. Og de endte jo opp med å lage sin egen søgemotor, i stedet for de brukte Google, tror jeg. Og så nå har de lagt sin egen søgemotor som går på nett for å finne ting. Fordi de synes det må passe bedre med at de er en språkmodell og ikke et Google-søk. Og så skal det sies da at Anthropic, de som lager Claude, de har ikke gjort det. De har ikke koblet opp språkmodellen sin eller chatbotten sin til internett enda. Og det nok også knyttet til at denne, det å koble det opp til internett, som på en sånn, litt sånn, vi har vel lov til litt nørd å prate om, ikke det? Litt. Det kalles RAG, R-A-G, Retrieval Augmented Generation. Og det betyr egentlig da at det ikke bare språkmodellen som svarer, det han henter annen informasjon for å augmentere genereringer, altså for å gjøre genereringer av teksten bedre. Dette et komplisert fagfelt. Det et vanskelig felt å lage gode RAG-rutiner. Sånn at når Perplexity begynte, de lagt noe som bedre enn Bing, og så kommer ChatGPT og har også lagt gode rutiner. Og i dag så vi egentlig et litt spennende sted der språkmodellene, og nå må dere henge med, språkmodellen selv velger om den trenger å gå på internett for å hente opplysninger eller ikke. Og det betyr på en måte at vi har gått fra noen som ikke kobler seg opp over hodet, til noen som kobler seg opp uansett, til noe at det språkmodellen som gjør en vurdering ut ifra hva dato du i dag, hva du spør om, og at han vet hva når han trent, som da tenker, her tror jeg at jeg bør gå ut på nett for å finne informasjon, og da går han ut på nett og søker, og finner flere ting der som man da bruker til å generere tekst. Og om du får et godt svar eller ikke, et spennende steg videre. Og det jo da jeg i KI Rønnebergskolen har nå gitt elever og lærere anledning til å ha en praterobot som også går ut på nett, men var skilt veldig. Vi har den vanlige praterobotten som ikke gjør det, og så har vi lagt en egen som vil vurdere om han trenger å gå på nett, og så går på nett hvis han trenger det. Men hvis han gjør det, så skal han alltid si at han har gjort det, og han skal også alltid vise hva kilder han har brukt for å skrive den informasjonen han skriver på skjermen. Bare en lite historisk pust i bakken her, Odin. For de som bruker dette skolen i Norge i dag, så har de enten sannsynligvis en leveranse av språkmodellen, chatbotten, fra Sikt, eller så har de tatt kopi av AI Randabergskolen hos deg, ja. Eller så, sånn som universiteter og høyskoler, har vi fått av Universitetet i Oslo en løsning på det. Og så er det noen få som har satt opp sine egne løsninger, enten fra Azure hos Microsoft eller noen Google-tjenester. Men sånn rent overall i Norge, per dags dato, så er det vel nesten ingen av disse tjenestene som elevene i norsk skole bruker, som har tilgang til internett ennå. Nei, altså, du glemte NDLA, viktig. NDLA, unnskyld, for videregående skole, ja. Men ja, meg bekjent så er det ingen som gjør det enda av de tilbyderne til skole. Jeg tror kanskje det en tjeneste som heter Skolebot, som har en sånn beta-test i forhold til det. De tror jeg også, men jeg har ikke fått testet den selv, men jeg tror den har en test ut og går. Så det nybrottsarbeid du holder på med nå i forhold til disse tre mulighetene å gå, og hva fordeler og ulemper med disse ut fra den erfaringen du har fått så langt med å teste ut dette? Erfaringene så langt stort sett positive. For når elevene bruker da denne minirbotten, som jeg har valgt å kalle den,
så det jo da at de kan få mer rette svar. Så hvis de spør om hvem som vant 5000 meter i OL, de trenger bare se, så får de opp at det var Jakob Ingebrigtsen som gjorde det i OL 24. Hvis du uten internett, så får du beskjed om at det var OL i 21 som var utsatt fra 2020, og at det var han fra Uganda som vant, og at det var den dame som vant, de 5000 meter dame. Så den vet jo ingenting om det som skjedde i OL 24. Så du får en mer og en mer korrekt oppdatert. Den har vist seg rimelig god. Og så får du også bedre kildene. Hvor har han hentet disse opplysningene fra? Så hvis det oppdaterte opplysninger du trenger, så gjør han en veldig mye bedre jobb enn den vanlige chatbotten, hvis man kan kalle det det. Ulempen med det jo at til tross for at jeg prøver veldig ryddig med at han skal si hvor han henter ting fra, så får du ikke vede helt nøyaktig hva han henter. Du får bare vede kilden. Og så har jo jeg gått og gravd litt i bakgrunnen. Fordi jeg har litt lurt på liksom, ja, men hvordan er det egentlig virker dette da? Hvordan lager han disse søgene, og hvordan tenker han rundt det? Og så har jeg sjekt i liksom bakenden av systemet, og mitt system bruker Google som søgemotor for å finne ting på nett. Så hvis jeg skriver, hvem Odin Nøsen, for å være veldig original, så skjønner prateroboten at han vet lite om Odin Nøsen, så han sender da et funksjonskall, som det heter, og ber prateroboten min om å sjekke ut søkeordet Odin Nøsen mot Google. Så blir dette sendt til Google, og så er det at Google søker opp Odin Nøsen og kommer med et svar. Det svaret er litt finurligt. Fordi hvis du går inn bare på Google og skriver Odin Nøsen, så får du jo opp en sida med ulike treff, og det egentlig de fem første treffene med titlen og URL, og så får du to, tre setninger fra det nettstedet i treffet hos Google, før neste treff kommer med en titel, så kommer det to, tre setninger som står på det nettstedet, og så videre. Og de fem første av disse er det som da blir tatt fra Google og lagt inn som ledetekst, eller tillegg til ledeteksten til spørsmålet hvem Odin Nøsen, og så blir alt dette sendt til språkmodellen sammen med systemledeteksten. Men hvis alle disse tre setningene du snakker opp, som kommer opp i søket, bare vås, så blir svaret bare vås også. Da blir svaret bare vås, men du kan egentlig, det er sjelden bare vås. De tre setningene til hvert nettsett handler stort sett om Odin Nøsen. Men det er veldig generelt veldig ofte. Da står kanskje det at Odin Nøsen jobber i Randaberg kommune, da står Odin Nøsen har lagt en KI i Randaberg skolen. Da er det noen sånne få setninger som dukker opp. Og så er det også litt sted han finner. Men det er nok kontekst til at språkmodellen klarer å skrive en tekst som ser, og for så vidt veldig korrekt om hvem Odin Nøsen er. Man kan skrive forbausende mye ut fra det lille han har fått veta. Men det betyr da at han har ikke gått inn på noen andre sider enn Google. Så selv om at han finner at det står noe på Utdanningsnytt sin nettside om at Odin Nøsen har lagt en KI-modell for Randaberg skolen, så går han ikke inn på Utdanningsnytt sin side. Han bare bruker de der to-tre setningene som sto i den på den Google-siden. Og det er litt skummelt, for det vet ikke de som i andre enden, som da sitter bak prateroboten. De får bare vede at dette om Odin, så får de opp kilden, Utdanningsnytt og Randaberg kommune og IKT og skolen.no. Altså, de får kilden, så de kan gå til kilden, men prateroboten har ikke brukt hele kilden. Den har bare brukt de to-tre linjene Google ga de i forhold til det treffet. Så du kan bli lurt av dette. Og så tenkte jeg, dette er jo liksom tidlig utgave hos meg. Hva er det ChatGPT gjør oppi dette? Hvis jeg ber ChatGPT helt sånn spesifikt, gå inn på den nettsiden, les den artikkelen og gi meg et sammendrag. Og da oppdaget jeg at ChatGPT gjør noe lignende. Den bruker Bing. Og den også bruker de fem første treffene hos Bing, som også gir deg to-tre setninger. Men den kan også gå inn på en annen nettside som den mener er viktig, og hente ut informasjon der. Men det jeg oppdagede da, det var at det andre treffet der, når han skal gå inn på den nettsiden, der kan han bomme stygt. Der kan det hende at han går inn på rett nettsted,
men på feil side. Og da begynner man å finne feil informasjon, som man da bruker til å skrive svaret til oss, som da kan bli rivruskende galt. Så jeg ser det at det faren, i anførselstegn, med å gi de tilgang til internett, det at det, ja, det blir riktigere informasjon, men den informasjonen som du får kan oppleves bedre underbygd enn den faktisk er. Sånn at informasjonsgrunnlaget som språkmodellen har hatt tilgjengelig for å skrive en god tekst, kan være tynnere enn det ser ut som i teksten. Og det er jo egentlig det språkmodeller er litt skumle til. De kan skrive en veldig god sammenhengende tekst på veldig få stikkord. Og da er jo da utfordringen om det blir en sånn nyansefeil. Det kan bli det som jeg kaller litt sånn, når tekster er, litt sånn fordomsfulle, altså at de antar ting, og det virker riktig i teksten, men det trenger ikke nødvendigvis stemme i virkeligheten, og du får en sånn, en konfabulering som er litt skummel, fordi den det gjaldt vil ikke sagt det sånn. Så det kan gå til at du får en tekst om ord i nøsen, men jeg vil ikke sagt det sånn. Fordi at det han finner vil være på en måte ikke et rett bilde av meg. Problemstillingen vår i en streven etter å gi mer oppdatert informasjon til elevene med å tilby chatboter med tilgang til internett kan rett og slett føre til at vi er med på å spre falsk informasjon. Den kan tolke feil, ja. Og hvis vi presenterer dette som et medium som til å stole på, så skaper vi ytterste konsekvens vranglære overfor elevene. Ja, og det litt sånn, er det bedre å heller bare google da? Altså google Odinøsen og se hva du finner og så vurdere. Ja, du vil jo komme et steg nærmere kildene, for da må du jo innfølge lenkene selv. Og gå inn og se hva som står på denne siden og vurdere dette. Men samtidig da, ovenfor elever, har jeg tenkt, er det en verdi å kunne snakke i en førselstegn, ha en dialog med informasjon som blir funnet i Google? Fordi at noen ganger så kan det for elever være vanskelig å google, mens gjennom en pratrobot så kan du google med naturlig språk. Og så langt, så jeg har brukt dette foreløpig, så synes jeg faktisk, nå vet ikke om jeg skal ta store ord, mangel på respekt for janteloven i alle fall. Jeg synes jo at faktisk min praterobot finner bedre ting enn Google Gemini. Min er ryddigere i forhold til hva han finner og hvor han fant det, og at han faktisk sier fra om at nå har jeg søkt etter noe, og det var dette jeg fant. Så du har på en måte en full åpenhet ennå om at jeg går og søker, jeg finner noe, det dette jeg tror riktig, men du får også ved det kildene, så du kan gå inn og sjekke det selv. Og lenkene som man oppgir til meg, de er korrekte, for de er helt reelle i ledeteksten, så der, han finner ikke på URL-er som du må gå og sjekke. Det er helt reelle internettadresser som også han henter da informasjon fra, men det er veldig begrenset den informasjonen han henter, og du får ikke vede ordbegrenset det faktisk var. Nå vet jeg jo at mange av våre lyttere er pedagogisk IT-ansvarlige i sine kommuner som hører på denne podcasten, og da vet vi jo sannsynligvis mange av oss at du lager det du lager for Randaberg-skolen i ai.randaberg-skolen.no, men du deler med oss andre i veldig stor grad gjennom cctenkemotoren.no, og nå tenker sikkert mange av disse der ute to ting. Det ene er, Odin, hvordan kan jeg få adoptere og prøve ut dette på min kopi av cctenkemotoren.no? Og hvordan bevisstgjør du lærere og elever på denne utfordringen som internett gjør? Ja, altså, jeg jobber med det nå, for å si det sånn. Altså, akkurat denne didaktiske delen av de to holder jeg på å utarbeide et lite undervisningsopplegg til egen kommune i forhold til på en måte å løfte fram fordelen og ulempene og egentlig denne lille faren med å faktisk vise dem hva er det egentlig han finner når han søker selv så langt. Og så er det en annen ting som folk ikke tenker så veldig mye på.
Men som du må forholde deg til når du skal ha en praterobot som får lov til å søke på søketjenester på internett. Og det det enkle faktum at Google ikke gratis. Altså, du kan gå på Google og søke så mye du vil gratis. Og det fordi at Google tjener penger på at du viser Google hva du interessert i. For du søker på det du interessert i. Og det penger i Googles verden. Det en verdifull informasjon. Hvis jeg skal bruke Google sin søkemotor i min tjeneste, så må jeg betale Google for det. Og Google tar relativt godt betalt. Det koster vel $5 for 1000 søk. Så det betyr at hvis jeg har 1000 interaksjoner der prateroboten må gjøre et søk, at han velger selv at han må søke, så koster det 50 spenn. Så det betyr at denne typen funksjonalitet, den har en prislapp. Så hvis vi nå skal legge dette inn til elevene, og de skal bruke en del, så må vi også være klare over at det, ja, 1000 søk, det var den 50-lappen. Og så høres det kanskje billigt ut, men selvfølgelig hvis du har 10.000 interaksjoner i løpet av en dag som innbefatter et søk, så er det 500 kroner den dagen bare i søk. Selvfølgelig, så derfor ligger ikke dette tilgjengelig gratis på CC-tenkemotoren, for det tror jeg den prislappen ikke jeg interessert i å betale for folk. Men jeg kommer til, jeg har for så vidt lagt ut på IKT og skole, som bloggen min, en beskrivelse av hvordan du finner dette, eller setter dette opp i AI-engine i WordPress, som jo den vi bruker til dere som har kopiert KI Randeberg-skolen, så er det for så vidt relativt enkelt å sette opp selv, men det er bare relativt enkelt, fordi du må gå inn en avtale med Google om å skaffe deg en API for Google-søk, som du da må betale for. Så dette er, du må levele opp, for å si det sånn, i hva du har til en av dine nærmeste ledere og gjøre det de liker aller minst, og på å si jeg trenger en tjeneste som koster penger. Jeg vet ikke hvor mye penger, men jeg tror ikke det er mye. Ja, og så må du også levele opp i forhold til at det å sette opp KI Randeberg-skolen er relativt enkelt. Du må liksom bare kunne bruke nettleser og legge inn et visakort hos OpenAI og litt sånne ting. Dette med å skaffe seg en API-nøkkel hos Google Søk, det er liksom hakket over den jobben der. Så da skal du være litt tryggere på deg selv i forhold til hvordan du får til det. Så er det litt enkelt. Da er det sånn for lærerne i norsk skole, Odin, så er det i hvert fall de som Microsoft-kommuner, de kan jo leke med dette her akkurat nå i Copilot, der vi har feed-in-logging for de fleste lærere. Vi på universiteter og høyskoler, vi har jo nylig fått en tilgang til at elever, studenter som det heter hos oss da, over 18 år, de kan få også logge inn i Copilot. Dette er jo en tjeneste som har dette innebygd, og da får vi ikke noe ekstra kostnad på det. Nå vet jeg at Microsoft Teams Worldwide holder på å pilotere enkelskoler med elever fra 13 år oppover som må få tilgang til dette her. Men det er nok et lengre lærer til å bleke, og jeg tror vi snakker et år fram før Microsoft aller tidligst kommer til å ha noe tilbud om å kunne logge inn elever fra 13 til 18 år i denne type tjenester i Copilot. Så hva er dine sånne pros and cons, altså fordeler og ulemper, til de lærerne som nå skal gå ut og bruke Copilot i profesjonen sin, i stedet for den du har laget? For du er kritisk mer til Copilot, vet jeg, enn til det du har laget selv. Vi dreper loven, den er ikke så viktig. Nei, altså, min erfaring med Copilot til Microsoft, og nå snakker man liksom Bing chat-delen av det, ikke denne Microsoft 365 Copilot der du blir integrert hele pakken, er foreløpig at jeg synes han er ikke så god, og jeg synes han er litt snerpete. Og så går han og krangler med han i forhold til at, liksom hvordan han vil svare på hva han vil svare, litt sånne ting. Han har for mange sånne om og at og menn i forhold til hvordan han egentlig virker. Og jeg liker bedre den gjennomsiktigheten som en egen løsning har, med at jeg vet nok så mye mer, nok så nøyaktig hva han gjør. Og sånn gjør at jeg kan forklare det for lærerne på skolen, og jeg kan også forklare det for andre som har lyst til å sette opp en kopi selv, at
det sånn det faktisk virker. Det dette som faktisk skjer. Bing Chat eller Copilot enda litt sånn black box. Da det foregår så mange vurderinger av en algoritme jeg ikke har innsikt i, at det kan være vanskelig å kunne bruke det på en sånn didaktisk god måte, annet enn en sånn her det, bruk det og ser dere fornøyd, liksom. Mens jeg kan i mer med å sette det opp selv og ha en sånn didaktisk idé der jeg kan gå inn og være lærer og elever og forklare hvordan den teknologien virker, og de kan få prøve det ut og få opplevd forskjellene og fordelene og ulempene med å vise de praktiske eksempler på dette. Så, det kjøper jeg uten problem, Odin. Det er veldig forståelig, og du gir en veldig, og jeg ser så langt i episoden, en veldig god forklaring av hvordan den teknologien fungerer. Men det jo sannsynligvis litt tid til da. Mange av norske lærere får tilgang til det vi snakker om i denne episoden, fordi at dette tar tid for kommunene å sette opp på like måte som å gi en chatbot. Hvis de nå skal bruke Copilot, hva skal de være veldig bevisste på i bruken sin? Ja, det er jo egentlig nesten det samme som jeg har sagt nå, at vær klar over at det du tror kan være grunnlaget for det han produserer som tekst, det kan være veldig mye tynnere enn du antar på måten du selv tenker på når du søker på nett for å finne noe, er ikke nødvendigvis den måten en automatisert RAG-rutine gjør dette på. For vi gjør mer kritiske vurderinger når vi ser på et nettsted og vurderer tilliten til nettsteder vi kan stole på innholdet. Disse rutinene her er relativt blinde og ikke i stand til å gjøre den typen vurderinger som vi er. Så det skal han være var for uansett. Og igjen, dette med at Copilot er litt mer en sånn black box, gjør at det er så mange elementer som gjør at du kan ikke forklare hvorfor dette svaret kom, og du vil aldri få innsikt i hvorfor dette svaret kom, som jo gjør det vanskelig å etterprøve. Nå vet jeg at Copilot, og for så vidt ChatGPT også, kan være ryddige med å oppgi hva kilde de henter ting fra, men jeg har vett av erfaring at de oppgir ikke alle, og det kan også være vanskelig å vede hva var kilde og hva var språkmodell oppi dette løpet her, som gjør at du må kanskje også trene opp elever til å bli flinkere til å etterprøve det som for så vidt står utifra de kildene som ble listet opp. Jeg kan ta et eksempel med det. Perplexity, bare for å ta en helt annen tjeneste, relativt ryddig til å liste opp hva nettsider de har hentet ting fra. Og du oppdager jo fort at hvis du lar han hente det fra internett, så henter han informasjon fra kilder vi kan si er rimelig uakademiske, for å gjøre det litt sånn. Så kan du si til Perplexity, gå og søk i akademiske kilder, og så har Perplexity et system for det. Men det som jeg har vært usikker på det, det er at den lister da ofte, i hvert fall i mitt fag, hjemme fra den forrige episoden, da lister den opp ofte lenker til nettsider som bare inneholder sammendraget av artikkelen, ikke hele artikkelen. Og så lurer jeg på da, har Perplexity tilgang til hele artikkelen, eller har Perplexity bare tilgang til sammendraget? For jeg får bare tilgang til sammendraget. Hvis ikke så må jeg betale den tjenesten for å få tilgang da, til hele artikkelen ofte. Og det også et sånt spørsmål som vi da egentlig ikke får svar på. Så denne teknologien, selv om den er lovende og han er veldig spennende, og kan være kanskje bedre enn å trene språkmodeller opp på materialet, altså at du gir de tekster og leider i, men det og da, det forskjell på om du gir han teksten, eller om han må finne teksten selv, nettopp fordi han er ikke i stand til å avgjøre om det han finner, var det han burde funne, mens der vil jo vi mennesker være mye flinkere til å gjøre en kildekritisk jobb. Så det er et aspekt som alle må ha med når de bruker en praterobot som søker på nett. Så bare det, og med en gang du er på en praterobot som søker på det, så er du nødt til å tenke på det med en gang. Og Bing Chat er ryddig i forhold til om man søker på nett, tror jeg. ChatGPT? Ja, jeg tror han av og til søker uten å gi oss beskjed. Perplexity er ryddig. Anthropic sin er veldig ryddig, for den søker ikke. Og dermed så vet du med en gang hva du kan forholde deg til i disse løpene her. Da tror jeg vi skal gå inn for landing. Oppsummering, Odin, der vi startet.
Hva skal lærere nå gjøre når de tar i bruk chatbotter som har tilgang til internett? De må være klar over at det en ekstra ledd med kildekritikk de må vurdere. De må tenke på at det som blir funnet av søket på en måte bearbeidet av en algoritme du ikke ser. Så du vet aldri helt hva han finner og hvordan han bruker det. Og dermed så må du liksom bare legge på levela opp kildekritikken et hakk enn når du bare bruker språkmodeller, rene språkmodeller. Og så tenker jeg også at sånn fra et skoleperspektiv, vi bør nok hive den opp, og nå tenker jeg på dette tilbudet i skolen, det jo derfor jeg gjør det i Randabergskolen, for jeg mener jo at siden dette finnes der ute, i alle disse gratismodeller, eller disse modellene en har tilgang til som privatpersoner, så bør vi også trene elevene opp til å kunne oppdage forskjell og se forskjell og forstå forskjellen i dette. Og dermed så må vi ha et tilbud der vi har en praterobot som på nett, og der vi vet hvordan på nett, sånn at vi selv kan forstå det som lærere, og at vi også kan dra elevene inn i denne forståelsen og vise dem hva dette egentlig, hva det som egentlig skjer, mellom en praterobot som bare en språkmodell, og en praterobot som også henter informasjon fra nettet. Da sier jeg tusen takk, Odin. Jeg lærte mye i denne episoden. Jeg håper du som lytter også gjorde det samme. Takk for oss, og takk for i dag.